Hei, er du på utkikk etter et skikkelig bra spill til påske? Vel, da har du kommet til deg riktig plass, for nå skal vi nemlig snakke om et vanvittig spill. Det spill som tar deg opp og ned. Og ja, du må nesten bare sjekke det ut. Det Stigespillet. Hello. Noe av det beste med Stigespillet, dette så lite innhold. Du får fire bønner, jeg har bare tre akkurat nå for å vise. Du får en terning, og et spillebrett som et rutenett av tall. Spillregelen nummer 1. Hver spiller får en person hver, eller en spillerbrikke. Regel nummer 2. Du triller en terning om gangen, og du venter på tur. Så, hvis du ser på brettet nå, så det noen røde felt og noen blå felt. De røde feltene, de gode. De sender deg opp i verden. De blå feltene, de ikke så gode, og de sender deg ned i verden. La meg illustrere. Det min tur. Jeg grønn. Triller terning. 1. 1. Neste mann, blå, til terning, 1. 1. Du kan stå på samme felt uten å slå ut hverandre. Veldig bra. Rød spiller, 1. 1. Grønn spiller, 4. 1, 2, 3, 4. Det bommer akkurat på den der. Blå spiller, 3. 1, 2, 3. Og nå skjer det, vet du. Nå skal den her pile opp, og da kan du følge illustrasjonen, så jeg kommer opp dit. Det ganske kult. Røde spillere. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det som kult nå, hvis du triller en 6'er, så får du nemlig et omkast. Så. Ja, 1. 1. Blå, det greit nok, for det står ingen pil. Har du hånda der derimot, så har du gått helt ned dit. Og sånt det mye på brettet. For eksempel her, så må du gå opp helt opp dit. Eller her, så slenger du ned på slangen opp dit. Eller på den stigen her, så går du helt opp dit. Det jo ganske kult. Det faktisk 1, 2, 3, 4 grader opp. Og i og med at det 130 felt i spillet, så det veldig gunstig å gå høyt opp. Når vi kommer til slutspillet, så det veldig spennende. Fordi du må lande her nøyaktig. Så hvis jeg gjør det nå, 5. Nei, han kommer ikke i mål. Da det blå, 3. 1, 2, 3. Å nei, han går helt ned dit. Så det rød, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så det grønn igjen. Foran en 3'er nå. 4. Nei. Da det blå igjen. 2. 1, 2. Rød. 2. 1, 2. Så grønn. 2. Ja, ja. Kom så videre derfor. Blå. 2. Rød. Rosa. Nei, det går opp derfra, ja. Ok. Rødstyr. 1, 2, 3, 4, 5. Oi, oi. Og så det grønn igjen. 3. Nei. Blå. 1, 2, rød, 2, 1, 2, rød var helt ned igjen, og grønn, grønn vant, yes! Det var skikkelig nærpirrende å komme så nær mål. Stigespillet helt blottet for valg, og alt det gjør av trille terninger, det ingen valg. Du styres fullstendig av terningen. Gledelig 1. april, folkens. La oss finne noe annet enn dette her. Sjekk ut hjemmesiden min, så det masse spill der som ikke som dette, men du har valg, og du har spill som også enkle, men fremdeles du har valg, og spill som underholdende. Dette funker da for små barn, men det finnes også spill for små barn som bedre enn dette, hvor du faktisk må tenke litt. Dette her, tidsfordriv og helt bortkastet, kan du trille terninger alene og se hans på høy sum til slutt etter 100 trokast.